Hola amigos! Nå befinner vi oss i San Miguel de Salinas, ganske nær Torre Verra. Vi har vært på et par turer i dag. Første var til Spanias største handlesenter. Ja, de som måtte lure hvor vi er henne nå, så er vi 10.878 kilometer fra Tokyo, og 10.028 kilometer fra Buenos Aires. Ja, her har de altså Spanias største handlesenter, med et godt utvalg i butikker, restauranter, god mat, god frokost, god lunsj. Rett og slett alt for en hver smak. Rett fremdeles skal vi opp og spise litt frokost nå. Du tillater deg litt annerledes frokost når du er på ferie. Dette er faktisk ikke en sinn. Det er helt ok. It's a sin. Det er jo en viss framgang å spore her i verden. Elektriske sigaretter er en av de nye tingene. Og det er jo mange gode blandinger her. Jeg vil jo fremheve spesielt den som er midt i bildet her nå. Og litt senere på dagen så tok vi en tur inn til byen Torre Verra. Ja, det var alt for i dag det. Kommer sikkert mer i morgen. Snakkes.